Be fair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. I must focus. My name is... I am Daniel. I am Daniel. Tror jeg ikke. Kan du ta mikken litt nærmere deg? Jeg føler det sånn. Nei. Ja. Jeg har snakket sikkert på å sitte litt da. Ok, nå går det opp. Ja da. Ok, ikke vær så... Ikke vær så treg den. Det er 11 prep. 8 prep. Jeg har 37. Skal du ta og uploade det her? Hæ? Skal du uploade det her til YouTube? Nei, jeg tror ikke det. Gode minner om han som går under Martin Gray. Ja. Jeg tror jeg skal lage en annen kanal og uploade det. Lage en game mot du. Du har kommentarer. Eller jeg bare sitter i samme Skype-party og hører på noe. På norsk, da. Åh, nå har jeg begynt å spille ut med ordentlig at jeg stod opp. Skills. Skal jeg ikke ha gjort? Hva? Kastet en stol opp i luftet, og så lander han på en ølflaske bak meg. Åh, svimmel. Åh, det kan være sjokkig. Og jeg husker første gangen når døren gikk opp og redde. Jeg føler at det ikke er noe som kan skremme meg på et spillet lenger. Men jeg kommer sikkert til å bli livrett på det siste. Jeg gruer meg mest til den der. Jeg tror jeg kunne en stol kastet. Du gikk inn i rommet til høyre og så kastet du opp stolen som var der. Ja. Jeg gruer meg til slutt til fengselen. Jeg synes det er den verste delen. Jeg synes det var verste delen er når man gikk opp trappa inn i den mørke rommet. Ja. Oi. Det der jeg husker ikke. Lol, tenk å gjemme seg sånn her. Det hadde vært teit. Det var egentlig et ganske langt spill til å bare være 700 megawatt. Ja, jeg vet. Åh, det var jævlig. Han der hadde ikke jeg sett, for det sto en sånn fyr inni... En sånn rustning fyr inn i en mørkt greie, så trodde det var en zombie som fikk i spillet. Hvis det hadde vært en zombie... Det hadde vært litt for tidlig å vise en zombie, eller grønt, som den heter. Hvor langt vil du komme? Nei, jeg står nå bare. Jeg føler at det er denne rosa greien. Jeg bare gikk inn i et rom. All are cheats, er jeg med. Daniel er skamt. Nei, jeg hører deg, Koko. Hører du meg ikke? Men jeg hører deg. Ja, ok. He fell to the kitchen floor. Tears were beginning to well inside, bla bla. Jeg fikk jo lov til å duel når jeg kommenterer et spill jeg ikke har spilt før. Au. Super Meatball, det har jeg ikke spilt før. Ja, men jeg fikk ikke til å lage det med, altså. Gjorde du ikke? Nei, det er jo mer for Xbox, egentlig. Jeg tenkte Wind Waker, kanskje. Ja. Det har jeg spilt før, da. Jeg har også spilt før. Denne gangen her husker jeg var ordentlig redd, sånn... Den hadde ikke lys, jeg er en sånn her plast når man finner den der lyset. Ja. Jeg lurer på om det er noen som glemte noen gang å ta det der lyset med seg. Åh. Fy
fan har han slitt da? Nei, jeg skulle... Det skulle man kanskje prøve å... Og ikke ta den med. Men hvor jævlig det hadde vært. Jeg husker den ovnen, den brukte jeg litt lang tid på, og lukket den opp og trøtte inn i hva man skulle med. Ja. Og en Tinder-bok. Jeg har 7 Tinder-bokser. Har du så mange? Ja. Jeg har 3. Jeg må se en høy retter. Ja. Og det var her, denne plassen, hvor den er der, spak. Det var første gang jeg måtte tenke litt og rope litt rundt omkring. Ja, nå finner jeg spaket til venstre. Ja. Jeg gikk akkurat inn i det rommet der. Jeg gikk også akkurat inn i rommet der. Jeg står og loader. Lukk opp døra. Nei, ikke det rommet, men jeg mente det som er før det. Ja. Jeg kan se på dette. Ok. Åh, det her første gang man møtte det røde. Ja. Hæ? Der gikk jeg inn i rommet, i konsolen. The door slammed shut behind him, and he knew he would never again see the old tower at Berkeley Square. And not alone, so in London seemed appropriate somehow. Gud, jeg finner klasse engelsk. På ny måte kan vi ikke bli rensen til løpet. Ja. Alexander, is it inside the castle? Jeg går opp til Archives. In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? Åh, jeg kopp det der. I believe I have. Is it connected to the... What did you call it? The inner sanctum. I'll try. My most precious chamber, Daniel. Here I come. And it lies well beyond the refinery. In fact, present is to it lies beneath the very stone of Brennenburg. Just like the ones that conquered in Constantinople. Har du Turtle Beach nu? Ja. Er du spiller? Ja. Er det litt? Er det et kostet sett så mye telefon til Pablo-Pelsen? Jeg har hørt kult å se Daniel i third person. Og du går så vidt. Ja. Du lurer på manik. Jeg har bare sett stygge nakne menn, mannfolk og zombier. Ja. Det er eneste man har sett. Og Alexander. Ja. Han er jo en av de stygge nakne mannfolkene. Jeg har ikke sett så veldig stort mye egentlig. Jeg tror ikke jeg, man har ikke sett en eneste dame. Jo. I, hva det heter? Six Lake? Hva var den der plassen heter, jeg husker ikke det. Jeg kjente at det begynte å bli litt sånn scary nå. Det begynte å bli litt sånn når man hadde så mørkt. Jeg bare spilte release før. Jeg ble så redd. Jeg spilte i mørket helt til jeg kom ned til fengselet. Ja. Nå sånn. Og så gurk. Og det her er... Det her er... Get your balls back, man. Get your balls back. Ok. Jeg lurer på om det hadde vært en bra gameplay walkthrough, men hvis det hadde vært norsk, liksom. Ja. Og... Det hadde vært bra random gameplay walkthrough. Du putt som ikke er Turtle Beach, jeg vet ikke. It don't open, it's locked. Daniel's diary, the G. 18. Okay. Ikke som du mente da, om du begynte å se da. Hæ? Men jeg synes det her begynte å bli, det her skjedde ikke forrige gang etter. Hva var det skulle skje da? Det pianoet vi gikk igjen. Hva var piano? I en... Archive. Ja, men...
Sorry, lampe, det var ikke meningen av i dag i dag. Jeg gikk i valden. Åh, må gå inn hit til Stina. Ok, jeg kjenner fortsatt ikke at det her blir fortsatt redd. Du. Jeg blir ikke redd, men... Litt sånn forskremt. Forskrekka. Ja. Du får sånn litt hjertok i halsen. Er det ikke sånn? Men fordi jeg har gått gjennom denne delen og spillet så jævlig mange ganger. Hvordan har du gjort det? Jeg har spilt gjennom mange ganger. Lord. Won't open it slapped, ok. Og du er der, nu? Ja, jeg har gått rundt, sett rundt hvert eneste hjørne, liksom.